Bon drink, la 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 la. Hei, velkommen til episode 69 av God drikke. Det var lenge siden sist. Det jeg skal vise i dag, det prima fruktdrikk med granatepple. Da åpner jeg boksen da. Tar jeg den i glasset mitt, så ser vi hvordan den ser ut. Sånn ser den ut. Da tar jeg en slurk da. Hvis jeg skal litt ternekast på denne, så kan jeg egentlig si, jeg kan si en sterk toer. Det var litt sånn grumset og ubestemmelig i smaken. Det minner litt om iste. Den var ikke så veldig god, den var uten kullsyre. Den var ikke så veldig god, men det kan jo hende den litt sunn da, siden det frukt. Granatepple. Så, altså, prima fruktdrikk med granatepple, terningkast 2. Da håper jeg vi snart ses igjen, og neste episode jo episode 70, så da får vi håpe at det blir noe artig. Så, ha det!